Jeg tror jeg er 3 støk maks. Da får du ikke du mat for i dag på restaurant. Ja, og så kan jeg ta et neste gang jeg er her. Ja, vel. Ja. Det er ikke så farlig. Nei, for du er jo tilbake en uke, men... Ja, det er jeg. Hvilke dager du reiser 7. Du, hva har vi fant ut, Max? 19. flyr vi vel?